hei tid, så det at her vi har nødvendig parst av hjertemål. Og vi Anja Hansen som teker opp og redigerer, Ronny Pettersson som teker seg av Ljøvnen, Paul Fære og jeg selv, Daniel Adol Jakobsen. Vi hjertelig velkommen til hendaparsten av hjertemål. Og en affær så fer jeg spyrja Paul hva ligger til av hjertet der, Paul. Ja, det noe som livet og i hovedmånen. Det långre tog. Og jeg har omgått inn her. Tåra for ordentlig nøyta. Jeg har ikke nevnt det, men det bare vært i åttan og Og til vi at som vi leser i 17. Korintbrevet, og til kapittel 5. Og vi skal lese noen vers her. Kapittel 5, ja. Han talar om och i första kapitlet om att vi horest. Och vi vet så långt som vi hemma likam där bort från Herren. Då är livet trygg vid skolan. Och så säger han, ja, vi horest så att helst vill jag för bort från likam någon och vi hemma Herren. Detta tids mer att vara lyckas som grund eller undertøy som Paulus säger i Filippebrevet någon att han ju färdig igen i världen Kristus. Det var nek bättre. Att de mänka bättre. Men så kommer det till in som han säger här att tog sett av oss ni åkar och jag vera som hon och lykar. Vers 9. Anna kvart vet nu om hemma eller borstara så ligger Och så säger han att vi nu vita vad att öttast Herren. Röjna vita vina människor. Men för god vi åpenberer och är vänlig att vi ösner åpenberer för samvetskontykare. Och så ska det vara här till i vers 14. Till kärlek Kristus tvinkar rock. Vita var ju dömt så öjner dig för öll. Så det öll dig. Och han tar ju för öll för att det som liva skulle inte långt liva för sig själv. Men för han som dig gör och upprys ner för dig. Så nu kommer han till det centrala här. Att här efter känner vi till ångan efter allt. Om vi så har varit känt Kristus efter allt någon. Känner vi han nu inte långt så. Och så grundgever han för det om till henne Kristus han något skapningar. I gamla färre och det var nöjst. Och allt det därför gode som vi Kristus samt jag om vi sig själva och gav och tjänast och satt där inne. Då är Kristus samt det god hemma vid sig själva. Och tillräknar de inte synter torra. Och han har lagt ner i och satt där inne. Och vi där sände på i stärkristar som det är god i amet vi åkon. Och vi blir i stärkristar för satt vi god. Han som känt inte synd gör det han till synd för åkon för jag vet i honom skulle vara rättvis och gods. Och jag blev vi att vänta efter till att det är att om vi tar känt Kristus efter allt så känner vi att det inte långt så. Akkurat. Ja. Och möjligen rönt av det att han är flottor alltså. Han är flottor in oj och har gjort. Rik och skärlöka. Och i andan alltså. Det god är ju ante, lären är anten. Ja. Så han anten är i och. Ja. Och då är det vid och i honom och ösnen och skapningar. Men något skapning går, säger han alltså. Ja. En skapning går. Och det är väldigt långt som ligger i hästen här. Jag vill en skapning går. Öll en skapning.
Ja. Ja, det helt visst. Alltså att det här vers hade vers säger här om till en i Kristus så han nutcher skapningar. I gamla färre till vår nytt. Alltså det här akkurat som om en enderskapan. Alltså vi känner ju från första Mosebok och Gud skapte heimen och skapte människa och blåste lus anda och nös hansara. Ja. Och han var livande svala. Men så känner vi ju till triste och tragiska sövn om hur skaparverket blev alltså det lejes av fallen Ja. Det var lagt under farfångt alltså det är och det var som så inte bjärka. Det är inte tankar vet jag att huxa så läst ja. Och då det kommer till det andaliga så ser Gud ikke det som Kristus tog av krossen av seg til det. Det er ikke til langer. Og tog sier han eisne til at han tilroknar til men ikke synder til det langer. Altså alt det gamle er færre. Ja, ja. Og vi som han viser, vi trykker av Jesus, han sier at det her vers 15, vi tar jo dømt så, ein deier fyrir ødel, så det ødel deg. Og han døyer fyrir ødel, fyrir at de som liva skulle ikke langer liva fyrir seg selv, men fyrir han som deier og opprisen fyrir deg. Ja. At det øyla kjølsamt vers. Ein deier fyrir ødel, så det ødel deg. Og vi kan godt si takk og lov her. Tan deien som han sier bare til her, det tan deien som Adam fikk på om, og han fall. Ja. Altså, tan det to edrat sen og skal du visselig dodja. Og jeg minnes som baden da jeg leste her, ja, men Adam han døy ikke. Altså, det for utrustak han levde flere 100 år etter han døy ikke. Så jeg skilte ikke til at det var ikke den fysiske deien, det var meint vi, men den andalige deien som gjør det til at samfellet vi okkar opphav, vi okkar feier, var bråttet, og det var deien. Og det andalige løyv i høysten, som steien. Ja, og så det, altså, jeg har kanskje sagt om til før eisene, men jeg sa først og før, jeg halte av her, Varsmani som skriver jeg til at ta og God heia givdamon orstagaren til kun et av ödlundtrovna, utan av til en av trene som står midt i gærnene, men God sier ikke i første omferd om løsenstre, som eisen står midt i gærnene, og til å si at det er sui om sui. Men Guds atlan hever være at det er av løsenstre. Og her heier så heimeren så var det ikke bruk for at Jesus døde for av frelsakene. Så var han ikke sint da. Så har alt vært fullkommet. Men de kom ikke her til. De åtte av de skreiva trænene til for bottene fruktene, og de var hent. Da sier Herren at nå må de ikke slippe etter av lysens treie og livet i avere. Det er en øyelig blandingsrase her, altså. Men så la alt her og i Guds atlan allikevel. Ja, det det gjør. Han kjente jo alt. Ja, han kjente jo. Men jeg sier bare, hei til hent som faktisk opprunnelig av menneskene, at mennesker etter av lysestreie, i stedet for deianstreie, så hei, altså, jeg hadde ikke vidt evne en gang å huske åkken, hvordan gå tilværende her i heimen der, hvordan går heimen her ved, huske at det er ikke spittlet. Nei. Ikke nækka, ikke ønskaper. Men så det hit løyve til åkken. Ja. Som i øynene likame som vi tatt og som vi lever i. Men som han nå i. Ja. Så innom løyve. Og så den øyneløyken som i tog. Og så den øynstætje som i tog. Og det har vi glett med størrelige at hoksa om. Til nu har vi haft sin det bättre tøy at hoksa om det her. At være at han øyne, altså av ødlånesen i millionen, som har tilhendet skaffningen.
Ja. Och vi har råknat som limer och avskapning till någon, alltså, imsa ställen, jo. Alltså, det tema vi en underfått skapningar. Om du är nere i Kristus, här rätt känner vi ett ånkan etter hållt någon. Och det har hjälpt mig öliga nu ute på Facebook att det har vi ånkan grund att kanna näka hur jag använder etter hållt någon. Mhm. Och det gör det inte. Nej. Nej. Det som är främmande att det kommer, själv kommer jag känna det, men i andan. Och det är väldigt upplevelse att känna så många folk och i andan och ha det här och kunna ha samband med det, ja. Mm. Och så det är att vi andra. Men tar jag så säger att och att du känner att det inte är äldre Kristus etter hållen. Då är om det en så oj då är uttryck någon här så är om det är nere Kristus är det något skapning och tal sig ser man vi mer alltså vi är honom är det inte något skapning. Ja. Och han var så visst som hövor så lika med så innan det är väldigt skapning någon så här ligger öland gott och ut i morgon ta brottliga så jag lagt något ut i samband med att här och så knappt jag kom till fram ur första Johans brev och andra kapitel till kända väl där han säger här och det är bara stort vers som säger det till er att han säger, titta vad salven fra en och höjla var och vita allt. Bara att det inte här. Ja. Alltså titt, här var salven fra en och höjla var och vita allt. Ja, det är så underfullt och största. Og i Kristus så er det en verilegg. Og til det som han har fortalt dere her i Sendningeren 5, at nå er det en helt mye verilegg. God råkner ikke vid det gamle verileggene. Det er jo sånn underlig å si verilegg, så det har vi jo verene å gjøre. Og god råma for det. Ja. Men for god er det mye verileggen til at han råkner ikke vid det gamle langt. Men han råkner vi til nødja løyvnen, til nødja skapningen, til nødja menneskjanen og i Kristus, ja. Og løy nok så har jeg en mynd fram nå som jeg gjør det for, eller fikk gjør det for nekven annen skjønne. Og det var en mynd, en Jesus-mynd, anlite, og jeg fikk en som du velvis har det, det er sikkert neklattere i det, jeg gav honom nekrar 100 mynter, 200 mynter av anliten av mennesker som kjente, ja. Og han måtte bruke han 2000, så han måtte liksom kopiere seg her myntene opp. Men så gjør det han en mynt, fikk jeg programmet gjør seg myntene, så at han hadde hikket på avstand, så sørste du at det er Jesus, men tar så hikket nærre, zoomer inn av myntene, så kjenner du anlitene av det her menneskene. Til pixlene, som man sier. Og i myntene, ja. Og det er akkurat det som vi er. Vi er kikner, livande kikner, livande værer, og i Kristus. Akkurat som akkurat egna likam, altså, det henger sammen på en sånn for måte vi husker om det. Men først så må du helt inn, så er det sett sammen av kiknerne, og hvor enkelt av okken er en tydelig kikna og til nødja menneskene, til nødja skapningen. Og det var så teit, jeg leser etter i morgen, det er vers 20 verset i Fysians og brød. Ja. Så fortsetter jeg å lese, og 21 vers. Da sier han ikke løye, han sier, jeg vil ikke skrive alt tikkere for at tid ikke kjenner sannløyken, men du ikke kjenner han, og vet han ikke likner sannløyken. Altså, det er utroligt at man skal kunne åre seg så løys. Altså, han har ikke skrivet til okkara for at vi ikke kjenner sannløyken, men de kjenner han, og vet at han ikke likner vi
i sannløkene. Ja. Og det tar litt med opp, altså, det sier meg nækka, for det er ikke å vite til at det kjenner et labdøme med ikke kjenner sannløkene. Så kjenner jeg sannløkene. Ja. Og du kan fære til det verset her og sånn, det måtte sprau 2. Ta han sier det til her at tau. Herren kjenner søgnet. Og hvert han som nevner navn Herrens, halte seg fra øratvis. Ja. Tau faste grunnvattler godt stendur hever hette innsikle. Herren kjenner søgnet. Ja. Og hvert han som nevner navn Herrens halte seg fra øratvis. Og Arjen hever han så at å skrive om dette her og i helse kapitlet. Og ta grunn med alltid det jeg leste. At her er det vel hvordan man skal ta seg, altså. Hvis du leser at det er brått herfra. Ja. Her er det ikke opp først. Ja. Her, vi kan tenke det 15. verset. Gjør det her ommerk av vise til sjølvan fram som en røynter for gode, som arbeidsmann og ikke hever skammas vi, som lærer sannleksåret rett, men halte borste fra hinnom vann heileia tauma tåse, til teifere alltid langer i godløse, og året tarra koma eta om seg som kreft, så nevner han 2 personer, men tarra er Hymeneus og Philetus, som vilster bort fra sannleggene, og sier at oppreisten hever langt være, og bråda nyer trunna tja sommon, tau faste grunnvattler godt stenter, og hever hette innsikle. Herren kjenner søgnet, og hvert han som nevner navn Herrens halte seg fra åretvis. Ja. Og altså, alt dette her vil knytt sammen og i hans nødja skapningen som du begynner vi å lese om. Ja. Det som er så vidunderligt, at om du leser i en brev, og som Johannes skriver, eller Petrus skriver, eller du leser Judas, eller du leser Paulus, så er det alt lykke, altså. Det er bare hvordan hotter at uttale seg etter. Og det er flørfallende i nøynstek, altså. Og jeg takte også på at det er i 17. brev, kapittel 2, ja. Ja. Det er merkelig, du nevnte det Jan, det vi pratet om. Ja, så kommer det frem at det som han lærte i skolen, og det hva det nu er. Så han sier her i 4. verset, at han er i Herrens forst, han har ikke strøyast. Men vi har mildt vi ødel, førefjellar ånder, tålen tar han løyrilt. Og så kommer det til verset her. Han skal vi spek for jeg etøymon som setter seg mot, kanskje gå til å øyne for undertøymon, omvending, så de kommer kjenne sannløykan, og kunne vakne atter og større djevelsens. Då jag honom är till fänka till det viljans. Det är otroligt kvärt och i alla tøyene pojkar rätt, alltså. Han kan i en kapitel amen om sånne som vi har lyst her. Bare så lytt og løtene. Og hvordan alt fire helt seg lika med Kristus her. Og hvordan ikke øyre være. Og det er underfullt det er at man er et individ som ikke er lært nækka, som man sier, altså, at men, og ikke vil råkne av sånt, det er vel ikke avlærte menn, altså, lærersvennene der, altså, kjær. Men fotler av tog som er en mått. Ja. Men du har langt nevnt landamal i ødelesen her, og det er altså
För det första det här nutja löv att nutja skapnagrund. Ja. Och så till salving. Ja. Och till vita allt. Ja. Kvui vita vid allt. Tui vit hava sa salvingsna og salvingen te peika beinleis til heila andarna. Så det som man sier at tid hava heila andarna, tid hava salving, da meina vi heila andarna. Og heila anden ui okkon veit alt. Ta mata, til han jo goddomren, som ger okkara tempel til a helgdomma. Vi en helgdommer tui at goddomren bor ui okkona, og han veit alt. Og tui vi tui støve, vi ongan tui hjelparsleis, ongan tui feirleis. Spurningen kommer og for så tjokken ødelen at lade han sleppa. Stein for min egna holdslige reaksjon. Ja, ok, hun kanskje kommer først, men lade han affæra. og boja etter herranon, som han altså sier her, Isaias, boja etter herranon, til te landamalet. Her tåsar han, ja, nu har vi hova lesat det, at vi hadde han sida så medelig godt. Det er Isaias 4-41. Og at det knyttet da, alt det knyttet sammen som det kommer vi der, Paul. Jeg kan lese godt nok, jeg sier versen her, jeg tror i versen her, vers 20, Isaias 4. Han gjever hinn og trøtta kraft, og hinn og måttleisa mikla styrke. Unglingar muast og vera måttleser. Unger menn nøyest a luta. Men tei som boie etter herranon. Få nudja kraft, tei litt av vangen som ørner, tei renna og muast ikkje. Tei genka og likvast ikkje. Og eisen i her viser han munnen og i middelen til gamla og ta nudja skapningen. Tui unge menn, sier han, unglingar muast og vera måttles, unge menn nøyest a luta, og det passar. Altså, det finnes ikke menneskenslig styrke som kan halde alt ut. Ingen helder alt ut som menneske, men de som bor etter herren, til å si at de vet, i stedet for dere ekne reaksjon, naturlig reaksjon på alt mulig, omstår og imesta, bor etter herren, ja, men du bor stå i meg. Ja. La meg få at han visdom som du gjør, jeg får det svær som du gjør. Jeg kan så si for meg, alt for ofte har jeg ikke hatt tål til det, og ta blir urslut og vanlig dette. Men jeg kjenner eisen til jeg kjenner hans her nøye, tror jeg kan ha boi et rån, eller jeg har boi et rån. Dette i det, så valgte vi mektig kveld, så gav man färd om en tjön som alltid har så gå med och inte men jag vet inte om det är för att det vi var lintande och det skriver så till mojen om att det gråt och är en sändning i linden. Spant fram. Och hur sig underfullt av är det samband i åkara mittlen. Jag kunde få att tingene fram på handa maten, alltså. Ja. Och jag blev så hotigen av oss ner att jag skulle inte haft varit sån jag upptigen vetta. Så nian för det här som jag har skrivit något till teaterna. Så har jag skrivit till att det finns ett land vid ör och male som bara de känna och ger känt av god. Til faste grunnvalg og stendur et innsikt Herren kjenner skjønne. Og så, hvert han som nevner navn Herrens, halte seg fra øratvis. Og så 17 til Målsbrød 2 nøytjan. Først ta klarna i antans målbunne og hjertan om. Ta kjente jeg, det var alt klarere. Så jeg mynte meg av at jeg er salving fra en høyleie, og visste alt. Jeg kan så ikke, ja. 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 Altså, det var helt kjølsamt. Det opplevelse, sånn jeg var 18 år. Og jeg kan ikke minnes at jeg har lyset det. Du så helt oppe at, og nå det blir jeg 18 til samband.
Och till flera år så ja. Men det här är vera som många säger att du är så speciell och att du är så det låter slanken kan man gott säga. Det kan man nästan säga. Men kvoi tøy vid i Kristus. Och det är en bättre liv att leva än vid själva då att tillägga något. Men det är det som han känner okon alltså. Ja. Han känner okon. Men det här att vara känd av goda. Ja. Och så här i livet kommer känna han. Ja, akkurat. Det är en siktning som inte finns mäkan till. Nej. Och han leier oss vägen fram alla vägarna. Vi är inte komna målen. Självt Paulus säger att han var inte fullkomlig långt. Det är inte det är fullkomlig, men vi är av väg. Ja. Vi är götna som en rättvise gänka lyk skunnad ljus som vi bjärstare. Ja. Intill hata av det. Nettopp. Eller intill hata av det. Och det är akkurat det här livet vi har och det som gör det så medelig spännande. Det är att han alla tydliga leder och leier oss fram och leder oss sucha mer och mer av sig. Och så inom väven. Ja, det fann jag att det här som är närde vid till Jan. Ja. Det är 1 september 2015 som det går så igen. Ja. Som vinner mojner kæro till Herren Jesus är. Vi stittlar alla klävor och sinne stiltan ger. Vid en som avtörva känna vildne gri och fära väl om människor som älskar att få fri. Gåe Paul. Det var som att höra bøgnløs fra god i hjärsta och i morgon och i lintene. Och vi da sitter här och gråt. Herren signe dig. Alltså. Bara till att jag har slett inte mig färmat där. Och kanske ta i 2015 det tjäver så upptingen vi. Det som man skuld vi upptingen vi. Men finna det åter. Tog jag att nu täcker det samband ihop att. Och kanske jag måste försömmelse att ta imorgon. Jag vet inte. Nej, tisla vita. Nej, vi vet inte. Men man huxar alltid först. Kan man själv vara ganska försömt. Mm. Men det är så nekva och till kött att ta för fram vi alltså. Ja. Ja, det är så lätt vet du. Och det är man alltid dyrast nej av att rökta det som Herren lite där på händer att rökta. Akkurat, ja. Det är så dyrabarst alltså. Det är det dyrabarst som öra görna. Det är to och är och att som har honom till och hans. Och så det som vi skulle vinna för han med vi det här. Alltså som har stänt på stärkristar, bygger stärkristar. Vi är satt vi god. Vi är satt vi han. Kände inte till sent, men så god gör det sen för Jakob. Ja, det är en helt en standande kapitel. Ja. Det mamma säger det att han säger så omätliga nekv. 5:e kapitel här. Det är sätten helt alltså alla kapitel som är men det lyckas som sätten parten av kapitlen är 5:e kapitel då. Det är att är så står uppenbarelse och just nere. Allt det där som man säger här att det är ja. Tui ui Kristus samte god heimen vi seg sjálvan og til roknar taimon ikkje syndertarra. Og han hever lagt nyer ui okkon årsattarinnar. Det som man sier, du kan lese alt det her, men det som man sier her,
vi tar ofta tås om evangelisering, ja? Og onker lastar okkur fyrir at vi kunne gjøre mennesker til et objekt fyrir okkara frelse, ja? Altså, nu skulle vi færre frelse mennesker, ja? Og det kunne vi jo sjåvand ikke, men vi kunne kanskje i okkara holdte røyna at gjøre et eller annet fyrir til som vi annars stand og jo vi halta og så da. Men det som han sier her, dette den verelige evangeliseringen, tog og i Kristus samte god heimevis i sjølvan, og til roknar taimon ikke syndertarra. Altså, bare hatt så størsta, og han har lagt nyer i okkon år sottarennar. Altså, han har lagt nyer i okkona. Ja, men fylgjana tog, til det som sier 20. verset, vid ta sendte på i sted Kristusar, som det hei vært god og amente vi okkon. Vid bia og i sted Kristusar være satt vi god, og så heter her av fætelige verset, at han, vi har nevnt av korsjan i eisene, at han, Jesus, som kjente ikke synd, gjørte han, altså god, til synd, fyrir okkon, fyrir vi i honom skulle være rettvise gods. Hatt her okkar oppgave der, Paul. Ja, det det. Okkar oppgave ikke at peika av synd til mennesken. Nei, det han gjør synden, altså han ikke færre etter. At han ikke tilroknar taimon, syndene langere. Og tog kunne vit og i hans sted, som om det hei vært god og bønner og bære mennesker vi okkona. Ja, men kom her og byt vi god. Alt du nei, alt du sorg, alt du treje, alt du øtte, alt du ive. Kom ber til Jesus. Han hev tidsda, han hev langt tidsda, og få her var sikna i rettvisna som han tåsar om her. Og jeg snakker til Anna, egentlig at døyre bare hørs, som sier når jeg kommer okkon i samband vi forløk okkara. Og det brev av Nutsjo, vers 14 alltid. At han tåsar om hvordan ble vi av bokken og kolvån kunde røynsattelig utvarses røynløyka. Og så sier han, hvordan mange mår skal det ikke bruke Kristus her? Han sa, som vi vi en anta bär fram sig självan för det gode. Rönsa samvetskakare, lov Kristus her. Rönsa samvetskakare. Fra deg om versk til at han noen livande god. Og hva det vi tatt om det nå? Og i hæsson som du akkurat vært inn i han. Så vi vet han er rettvis. Han gav oss samvisk. Ja. Og hvis vi ikke færa til skapningen og hoksa og gjøgn skapningen, altså, Kristus, som jo vit, som ojokkona, så får vi ikke fætre i sånn her. Nei. Det ble så fjerst, og så langt som det vi skulle lese noe treet. Så det kan det slett ikke. Det er ikke chanser at jeg kan få mer rikka ut de gamla menneskene. Det er det. Altså gamla mennesker krever krossfest for honom. For jeg synte like man skulle være til lunches, så vet ikke langt skulle det være syntene. Vi Rambraun 6. Ja. Så skoa du verst utanfra og hoksar om det innanfra. Finner du nekka løyte i her som versen hun? Nei. Her er ikke som du kan brøyta nekka på. Først og i halten er altså skapningen som en halt, og i helter og i det sjølven. Så han ser det så løs som han har skapt. Ja. Og det som han har skapt kan ikke synda. Nei. Det er fullkomlig opphevig utenfor alt det som er synd. Ja, det er det. Ja. Det er helt sikkert da. Han sier eisne her i Hebreabraun, ta seg han eisne om det gamle. Han sier om det gamle sottmålene. Ja. Han sier, og jeg leier ikke ut til.
Tog de var ikke verande og i sattmala munnene. Akkurat. Og tog måtte han gjøre en nødjan sattmala som mennesker faktisk ikke blanda i på utan så at det var menneska Jesus Kristus, Guds soner, som ble menneska. Så han hever gjørst sattmalan, en nødjan sattmala, og i blå Jesus her, altså menneska soneren, som gjør en nødjan sattmala vid god feiren, okkara vekna. Ja, ja. Okkara vekna. Ja, okkara vekna. Og tog vi rattvisa. Ikke tog at det var ikke for rattvisa versk okkara at han frelste okkara. Men av nøyesynne. Tog at han visste til at hit kunne ikke brukast. Tog vi klarer ikke å være verande i tog gamla soppmalene. Og at det her er sagt sjålande om Israel. Ja, jo. Ja. Ja, men hadde vært leist om åknøtt. Om åknøtt, ja. Og ja, det så løy også seg at bajer pastar at kom til feiren. Det jötar og vit. Det satt akkurat vi tankene som leide det fram her og i Efesos 2. Ja. Her som han sier at til han nøyer til frelst, vi trygg, og til ikke at du kan sjølven til gava gods, ikke av verskån, for at ånden skal råsa seg her. Og så sier han, på en av versjonen, så sier han, minnes tog jeg tid av vår tid, så var hettningar i holden, og var kallet avomskårene av en så kallet omkjøring, så vi gjør det i holden og i håndene. Minnes at tid til tøyene stod utenfor Kristus, utestånd fra borgerrett i Israels, og lyfte sattmallen fremman, utan vogn, og utan god og i heimnon, men, nu det ui Kristi Jesus, tid som av vår lenkborster kommer nær, vi blå Kristus tog han fri rockara. Han som gjør det eit av bavon og breit nir middelgæren og skilte sunter, futjenskapen tar han i holde synon, tog borster bålåna, og 4 skipene hennare. 4 at han og sær kunne skape av bavon, og kjent atter, 1 nytt menneske, og så lest gjøre fri. Og 4 at han vil krosse noen kunne i ein og likan få boa pastar, sottar vi god, vi til at han vi hånd og drap futjenskapen, han kom kun gjøre tikkum fri som lenkbordsvåre, og taimon fri som nærvåre, tog vi hånd og heva vid, Baie pastar og i einon anta adgang til feiren. Og til å si en ta her av hjørne det frier og i tog nødja menneskene og i Kristus, ja. Og jeg har huksa nekvis her togina søgjane altså det er hendingsna i Israel ta disse fengene ble tikkner, Gudsland ble tikkner og alt det, ja. En rævlig roleidje, altså, øyla fylkjer. Det er så hugsa om det var hese her tryggvande palestinerne, som tryggva Kristus, og tryggvande jødene, ja. Det her kommer du til boa parstene, som kanskje onke ærastes. Og jeg har hørt om en fellesskap som stod av bavon, begge palestinon, og jøton, som hadde tatt til fellaks at han tror Kristus, og var i Kristus, ja. Og kjente seg selv etter Kristus, ikke etter sånne bakgrunn, for sånn å leie, hadde en innelig og dyrebæren fellesskap. Jeg får så huksa hvordan stendet til til hese menneskene, nå hette komme, til akkurat naturlig reaksjon, hun alltid hova spøtja. Så vi færre velge okkara bakgrunn, og hin parter velge skynna bakgrunn, og så strøy atter her. Ja? Men takk og lov, jeg hørte at hese fellesskap, de har det godt enn, til det sameint og i Kristus, og i stegen fyrir at hoksa hver sin lei om sånne bakgrunn. Da. Så det er en 4 meter for jokk? Helt annet standard, ja. Det er helt visst. Og det her det som Kristus kom for å gjøre, å samle alt til et usære. Ja. Ja.
Det valgte vi til Arne kom enda vi det, og jeg ble så lukket av det avtøy som har en gammel, han bare sier. Ja. Ja. Særlig at det intenslig elskelig du i Kristus, utvalgt i færsens allvalda rå, og en skapande verset var kjønnligt. Satt varst du kjent i Kristus i ta. Anten i virkt seg med fagna jokk. Vent, ja, det ikke rett, men han bor her, gjørst noe, fagna til sine noen, tass med over mikla, og i utleggt, kjer og konfroi. Altså, det så merkeligvis i utlegtene som vi er ro i, tog at hon altså, vi er fremme til utlendikar her, men allikevel, altså, så har vi den borgerskap som vi så trykker. Borgerskap råkar i himmelen. Ja. En av vant av det som frelsar Jesus, som skal omskapa vireløsa lika mokkara, og gjør at det lukt så innom dårda lika må. Etter kraftene som viskar og jo. Ja. Det er en veldig vogn, ass. Ja. Det er... Han får fullføre det. Han fer, ja. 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 Og i Kristus hever han fullførst det, og så ganger tøyen fram. Ja. Og det er lukket som jeg sa her, fasen her, han sier eisen her, og til i Hebreerbrevet første kapitlet. Nei, i øren kapitlet. Og så først om etter her. Da han sier her, vi satt av verset, ja. Eller kjent av verset, stutta tøy, lats to han, altså god lat Kristus, vera lakre enn englanar, så krynte du han vid dård og heier. Alt leie to under føtter hansara, tog tai han leie alt under han, undantog han ikke fra å være honom underlagt, men nu suttja vi ikke alt være honom underlagt enn. Men han som stutta tog var gjør til lakren englanar Jesus, han suttja vid fyrt til at han leie deian, krynta vid dård og heier, så han av nøye gods skal hava smakka deian fyri ødel. Atre hatt gruper inn i senda grunn 5. Ja. Eine dei i fjødla. Så det er det, ja. Så vi der ui jeg her tøyene ta i alt veriligt i Kristus, men vi suttja ikke alt vi har lagt under han enda. Nei, Men det kommer. Ja, det kommer spekler. Det kommer. Ja. Det er alltid at vi tar om at oss nu, som Paulus sier i Filippe Braun. Da han nevner det her. Filippe Braun. Det er oss nu, eller bøynrettsen. Da han skriver i første kapittel, fullvis roi han som byrja i godt versk ut hikkum, skal òsnen fullføre til det Jesus Kristus. Det er jo rett for meg å hoksa så om til knødl. Tog jeg har til knødl hjertan om. Bær jo lunsjon møgnon, og ta i verje og stafest evangeliet. Det er jo alt past vi mer nøyne, og ta i leset her, det er jo rett for meg at hoksa så om tikkun öll, tog jeg har tikkun i hjertan om. Hvor er det her? Hele anden, Ja. og kærløyde gods, uthelter og i hjertan okkar. Og tog kan han sige, det er rett for meg å hoksa så om tikkun öll. Så han tog det vel, at liv og i snøyløykene. Jeg vet det vel. Ja. Ja. Og han sier at bæg lunsjomøynen og ta i verje og stafest i evangeliet. Det har jo et past ved meg i nøyene. Det er god til vittne mot hva som lunsjestettetikken, ødlån vi hjerteleg Kristi Jesus. Hvor kan han si det? Til han i hjertan. Ja. Jeg skjønner det. Ja.
Och det blir om att kärleksstickare skal være alt rykare enn kunnskap i ötlom vite, så til kunne døme om hva bøynas og så løs være røyn og ångot til avstøyd til det av Kristus Fylt vi rettvises avvøkstre, som virka vi være vi Jesus Kristi, god til dård og lov. Altså, det bara blivit bättre och bättre. Mer du skoar in i fullkomligt av frases. Ja. Det är och det här som du nämnt in att du Janne tar det här tossar om att livet är med Kristus och det är en vinningar. Ja. Och att det stand i var samma med Heseberg Jehova färjan och vara till Kristus ja. Det var många bättre. Ja. Men hvis jeg lykker til å sammenhengen her, til at livet med Kristus og det er en vinninger. Men det at livet og i holden noen, gjør meg avvokst av verskemøyene, så vet jeg ikke hva jeg skal velge. Og her avvokst som han tåser om, det er ikke hans egna fortjeneste. Nei. Men dette her, til at flere har vunnet for herrene, så vet jeg ikke hva jeg skal velge. Men stand i var sammen med Hese Berge, er jo ho affære hierne, og vera til Kristus, at det var menka bedre. Men å være verant i holden noen nøyere for tikkere skuld. Og vi til at viser i Jesus vet at jeg skal liva, og være verant til at jeg kan øtlom, tikkene til fremme, og glede og i trunne, for jeg rås tikkere Kristus Jesus kan være, og i overflåve med her, til jeg kommer til tikkere at. Så, det ja. Det lukkast man blir tås om at det er marska måte, altså jeg ser marsken i middelen, og vi tås om marska måte i middelen til evige, og til tøymlige, til andalige, og til skjønlige. Ja, akkurat. Ja. Akkurat. Og det på en måte som det skilt, det var hver som opprunnet et eller annet, god drakten ikke vi, men mennesker og i heimen der, som enn ikke kom til å kjenne Kristus, til de som han hokser om som avvokst, til han skal vinne til, de har bruk for å være røkken av til evige, av til antallige, av gledebåskapen i Kristus, ja, for jeg kunne selv være flott inn i Guds rydtje. I rydtje elsker jeg sånne hans her, ja. Og til han avvokster som han sier, og eisen til å bygge teg opp antallige som han skriver til. Ja. At det blir dyrebærere, sterskere. Ja. Så, men ja, det er alt bare så øyelig spesielt det her, at han i var sammen, altså. Det er ikke bedre for meg for hjemme, men jeg synes ikke det er ikke nøyere for tikkene, at det er verandre. Ja, men til så er det at rockvettet det sista vi för att ta oss om det. Det är väl rösne figurerar in i myntena och det är vad som då jag ser det. Det är att ta man lever löve och nej för sig själva för toina. Så helt man sig vara alltså tvåst. Fram om några annan och det är man aldrig. Men så sier han med som vi kjenner med, at to er, og det var mer utan positive retningen, antallige. Og jeg er jo som møtmæla, altså. Det visste jeg ikke om. Men nettopp at det er som vi leser her og Johannes här ute i breven att han när kvar där skriver till det att det inte ju för sig hans brev 2. Ja, 2. Och det vers 18 var, point 18 var. Att vi tar salving från höjda och vita allt. Så ja. Och det är så för att läsa. Men så läste det vers, ja. Väldigt sant. Att han har salvingene. Ja. Ja. Tid av salving fra en heilava og vite alt. Jeg har ikke skrivet til tykkere for til at tid ikke kjenner sannleggen,
Men tog tid kjenner han, og vita at ungen likt av sannleggen. Altså han sier vi med og til, og eisne til som lustar, at du kjenner sannleggen. Du er sannleggen. Ja. Og ikke motsatt. Og det ble så av metallige løstfirmer. Det han sier det, at jeg vet det. Og han har sagt og jeg snakker litt av versen av det her. Du vet alt. Hva er det så at gjøre vi og så har et brått i skriftene? Og den har trykk, va? Takk for det. Tror jeg vet livet trykk var ikke skoene, sant? Og jeg har alltid hokset til at det er for nærkant jeg er ved øyne av tøym og sånn. Men vet du at lykke, altså ødelig, kjenner sannløyken, som kjenner han. Til han er veverens anløyken og løyve. Altså, det kommer til antans fytling, altså som vi sier. Anten han jo fytler. Året det har ofta trekt vi at komme inn. Vi da ganske skilja da vi okkar egna oppfinnelse. Etter vi okkar egna vite. Men det røkker ikke. Tog måtte komme han er kommet inn i hjertet okkar fire at livande gjør det og jokk. Ja. Vi er faktisk atter vi løses tre. Ja, vi er det her. Ja. Ja. Og han er løses tre for jokken. Ja. Han er alt. Ja. Jeg minnes det og lentene begynte jeg å snakke om at det er løses tre, og jeg var ikke venn jeg hører det. Og det lever en. Ja. Det lever en, ja. Ja. Så vi går all over, va? Ja. Men hoksa så Paul at her. Nu nevnte jeg Johanna kom umynda kon heimen. Ja. Om det hadde valgt løsningstræ. Og kunnskapet tre hever skåret bostere. Ja. Det sier overrattvis når synden hei ikke finnes valgt da. Hvor godt det hei vært. Det gåva eier vid og i Kristus. Og i okken selv. Ja. Og vi der ikke kom til himmels enn, som vi ofte har sagt før. Og tog vi og jeg som likhamnen enda. Og tog det så å meddele tøtninga mye for okken, at vi være opplyst om disse veldige okkene som vi eier. Ja, til nett og det. Og jeg undres iver det her. Til nå er jeg så gammel. Nå begynner Herren arbeidet ved meg på en helt annen måte. Til nå har vi jo tøy til det. Så at lete han arbeidet jo mer, ja. Hvis man alle tøyene skal gjøre akkurat og færre ångstene, så omkant jeg har tøy til næka, ja, så er tøy så det er han som vil forsømt. Han slipper ikke at arbeide. Og til tøy og jeg etter vis, jeg vil altså, så jeg vil si lekkert, altså, men det er ikke så løyt at det er lekkert, men vi forstander hva det må vi. Ja. Jeg tykker på at det som høvesting ute at vi gods hjelp fæta den antallige verleggen, at han ikke er avhengig av okken. Men vi er avhengig av honom. Ja, alle tøyene. Og han, som du sier nå, han er ute så gav av tøya, men du slipper uttrykke det. Bei her, og eisne av Facebook. Ja. Og Messenger og alt det her. Ja, det er utrolig sikning for så omedelig mange mennesker på. Ja, omedelig kvart, og han dove vel, altså, til at Herren kjenner syne, altså, fast i grunnvødler godt stender, og Herren kjenner syne, og hvert han som nevner navn Herrens halte seg fra øratvis. Og metalt, altså. Altså, hva er det for år? Som han bruker til lokken? Han sier til at han som nevner navn Herrens helse fra øratvise. Ja.
Her han sier helt her at vi taler som skriver det som ikke eier seg og ikke øyre hørst, og som ikke kom opp i hjertet av nekkers mennesker, det som god og gjørst heim til reier som elsker han, men okkon hever god åpenbæret til vi andre sønnen, at det samme, alt gruper inn i det samme, andre rannsaker jo eist, alt eisen og dypte gods, og hver menneske vet hva menneskene bor, utan andre mennesker som utgjør, så jeg vet heller ikke hva det gode bor, utan andre gods, men vi har ikke finnet andre heimsens, men altså vi har finnet andre og fra gode, for vi skal vite hva okkon givet av gode. Så sier han, til at taler vi eisne om, ikke vi åren og menneskelige visdom lærer, men vi åren og andre lærer tar vi tøya hit andalige, vi andalige år. Ja, det så. Jeg mener. Ja. Skattkammer her, vi oppe, ja. Ja, det stender altså. Ja. Det var forferdelig ikke å bruke det. Ja. Ja, det Og det ikke så også om det røy til noe hjerte. Til egne hjerte. Ja. Alt tre. Alt skattkammer. Alt som det ja. Vi er med den alt teg som var rundt til. Ja. Ja. Det akkurat det, ja. Jeg husker om at det Paul, at vi etter likham, ja. Og vi kanskje har finnet hendt hele loten, og i hesa tøyna som vi jo i, men likham så omedelig størst. Ja. Men det som ikke alltid for alt som limer av likham, til å bo etter herren, til å bo etter salvingsene. Ja. Det er salvingsene som han som vet alt, kom och hjälpar och sätta allt samman. Ja. Längt ut om det som vi skiljas. Ja, det är alltså vi skulle släcka blanda komma på it. Låt han bara göra det. Låt det tycka. Ja. Det är ju bra. Låt det tycka som in i öle och låt det tycka. Låt det tycka. Ja. Ja. Kan du begynne på en sammen, Jakob? Ja, for takk for det. Etter en verløy, etter en underfull verløy. Ikke minst det som var lyset til søgnast. Og herre, vi tar salving for en høyre og vite alt. Og så til Ørslit, herre, som tog. Nå løyter etter, du viskar og Jakob. Beia vilje viska, det gav vilja tog. Så takk for det, og takk for Jesu løt sammen, herre. Takk for at vi tvinger lære det i det. Og sikna til å være i alt det som kommer høyre. Og det er virkelig, herre, tent ro i. Jeg godter han som frelser. Og hvor sikna til å være brøverband i høyt og størst, og i jøgnen alt å lære hva kærløsband i verst. Det som binder oss sammen. Dette øyne bandet som togbands. Som ikke er mennesken, men som er av gode. Som alltid slittnar. Og herre, takk for det, og takk for Jesu kære som her virker. Takk for at vi slipper være her og njøte det. Og herre, det er nøye. Vi der takk som. Lett dere kære og litt øyne hånd. Gå i himmels i feir. Og de mennesker som vi tar av avvarskene ha. Fra til herre, sikna til herre. Og Jesu navn, amen. Amen. Så var hesen parsten av Gjerstamal komna enda, og vi får takka for jokken. Og vi Anja Hansen, som teker opp og redigerer. Ronny Pettersson, som redigerer Ljoa. Paul Ferre, og jeg selv, Daniel Adol Jakobsen. Tusen takk for hesfer. Pastor av Gjerstamal som har vært, der kan du finne av YouTube, om du leiter av ekte sjønvarsp. Her som pastoren, han kommer eisne over lagt det her, og han kommer eisne over senter av Skjei Kristelig Kringvarsp. Så en annen fer, tusen takk for hesfer.